Hei som sann, mitt navn er Mikael, og velkommen tilbake til en helt ny video. I dag så er det en daily vlog på en måte. Nå er klokka, skal vi se, klokka er 11:55, og jeg har tenkt å ta med dere på en liten tur. På grunn av at akkurat nå er, vent da, skal vi se, det er torsdag i dag. Torsdag den 18. august, og jeg har tenkt å vlogge i dag. Jeg har ikke sånn veldig plan for dagen. Jeg vet bare at jeg skal ned til Oslo en tur, og så, ja. Jeg skal sykle ned til Oslo. Det tar ca. 20 minutter eller sånt. Jeg vet ikke. Jeg skal kjøpe meg en sykkelhjelm der. Sykle ned til Oslo for å kjøpe meg en sykkelhjelm. Makes sense. Men uansett da. Da er vi ute og sykle. Det jeg gjør nå er egentlig ikke så veldig bra. For det første å sykle uten hjelm. Også for det andre å vlogge mens jeg sykler. Ikke bra. Men vi er på vei ned til Oslo nå, og ja, jeg tror ikke jeg skal filme, for det er ganske mye nedover bak, så jeg tror ikke jeg skal filme så mye nedover der. Da tror jeg legger kamera i sekken, på vei nedover, men akkurat nå så er det ganske flatt der, og litt oppover, faen var sliten her, og snakke og vlogg, sykkel, sant du vet, men uansett, vi skal komme oss ned til Oslo, og ja, vi snakkes sikkert når jeg er en eller annen plass litt nærmere Oslo. Vi har en fabelaktig utsikt da, når vi kjører nedover mot Oslo. Ja, jeg vet egentlig ikke hva vi ser på en gang, men da har vi kommet frem til Oslo, og selvfølgelig spiller man Pokémon Oslo, der er det utrolig mye mer Pokéstops enn jeg oppe på Nordstrand. Men det er noen på Nordstrand også, men ikke like mange. Og så er det litt flere sånn Pokémons her. Men uansett, vi skal prøve å komme oss inn til midtbyen, altså helt inn i sentrum, fordi jeg skal på XXL der. Så vi får se hvordan det går. Da er jeg ferdig på XXL, og jeg skal egentlig bare gå nedover her og se om hvor jeg kommer, fordi jeg vet egentlig ikke helt hvor jeg skal gå hen. Til å, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre engang. Jeg bare går, egentlig. Men så, ja, jeg har kjøpt meg hjelm og sykkelhansker, og så får jeg se om jeg skal kjøpe meg noe, hva heter det, sånn lys og sånn scene, vi får se. Men akkurat nå så kommer jeg til Atme, hva gata her heter, ja, Eilane gate, så ja, vi får se hva vi gjør. Der har jeg funnet Mathias. Ok, det er litt av stund siden, men hvor skal vi opp her? Tror du? Nei, tror jeg. Ok. Ja, ja. Men akkurat nå står vi på Økeren. Vi skal på butikken. Vi tok T-banen hit for å, ja, feire på butikken da. For det er kanskje Coop Ops her. Vi vet ikke, men vi skal prøve å handle der, fordi det var noe tilbudsgreier. Så vi satser på at vi kan komme oss hit, da. Ja, vi kan jo se. Ja, vi ser sånn. Så, ja, vi skal prøve andre. Det var en kjapp tur til Økeren på grunn av at Coop Ops var nedlagt. De holdt på å bygge om til leiligheter oppe der. Så da får vi bare ta T-banen hjem igjen, eller ned til byen, og handle på Rema eller noe sånt der. Da har vi kommet oss hjem, klokka er nå litt før 5, og vi får hjem egentlig bare for at Mathias skal ha mat nå, eller vi skal ha mat selv da. Mathias, på grunn av at Mathias skal ut igjen om en times tid, så vi bare får hjem. Akkurat nå så sitter jeg og ser på golf, faktisk, bare på grunn av at hun er en norska, hun leder faktisk nå etter, jeg husker ikke hvor mange hull det var, men det var, ja, begynner å nærme seg halvveis, tror jeg. Så var det derfor jeg tenkte å se litt, fordi golf, jeg og Mathias, vi satt og så på her om dagen, det er faktisk ganske fancy sport, fordi nei, det er bare fancy sport, egentlig. Men uansett da, så jeg tenkte å følge meg litt på det. Følge dere med på OL, eller følgt dere med på OL, jeg vet ikke helt når OL er ferdig, men følge dere med på sport og sånn der. Så gjerne legge en kommentar om, ja, i så fall hva sport du liker å se på, da. Akkurat nå så sitter jeg, eller
jeg ser egentlig ikke akkurat på det, fordi jeg har Game of Thrones åpent. Jeg har sett ganske mye Game of Thrones i siste, så jeg begynner å bli ganske lei. På cirka en måneds tid nå, så har jeg sett 54 episoder på en måneds tid. Pluss at jeg har jobbet i tillegg. Så jeg har sett en god del Game of Thrones i siste. Jeg begynner å bli litt lei, så jeg har tenkt å, hvis det er bra nok vær, tenkt å ta meg en tur og sykle litt, Rein. Sykle mer, enda mer. Sykle hele dag. Jeg tenkte å sykle meg en liten tur. Klokka er bare 8:30, så bare 8:30. Men uansett, vi skal se hva vi gjør. Og bare så dere vet det, så kommer det til å komme en house tour eller leilighetstour etter hvert. Selv om dere kommer til å se en del av leiligheten over tid i vloggene og sånn. I hvert fall sånne daily vlogs og sånn. Det tar ikke så veldig lang tid å filme hele leiligheten, fordi den er ganske stor, men alle rommene er litt store da, så det er ikke så veldig mye å skje på en måte. Men uansett, jeg skal ta en hel leilighetstour etter hvert. Noe som kanskje er helga, vi får se. Jeg har lyst til at Mathias skal være med på en film hvertfall eller sånt. Så det er egentlig for meg, i stedet for at jeg står og gjør sånn her da hele tiden. Som jeg sa, så tror jeg at jeg skal ta meg en tur ut. Vi får se. Jeg har vært ganske mye ut i siste. I går var jeg ikke ut hele tatt. Det er fortsatt 20 grader ut, så jeg tror det blir buksevær. Men vi får se. Jeg skal ta meg en tur og sykkel og kanskje fange noen Pokémon. Eller nei, jeg tror ikke jeg tar meg en tur ut. Jeg tror vi skal inn på Pokémon. Og så skal vi vise dere via CP her da. Sånn, vi har den høyeste Pokémon. Jeg har ikke noe sånn... Hvis dere har lyst til at jeg skal ha en Pokémon-video, så legger jeg en kommentar om det. Kanskje jeg gjør det. Vi får se. Hvis du har lyst til at jeg skal gjøre en Pokémon-video, så skriv i kommentarfeltet. Kanskje jeg får med meg Henrik. Han er mye bedre enn meg i Pokémon. For han bor ikke så langt unna nå. Så som før, da bodde vi 6-7 timer fra hverandre. Nå bor vi halvtimes tid. Han bor i Drøbbak. Så kanskje vi får med han en tur på Pokémon Hunt. Så vi får se. Men husk å skrive i kommentarfeltet. Det ble sånn at jeg får ut lær. Klokka er nå 9, litt over 9, tror jeg. 8:45 ish. Og akkurat nå er jeg på vei til Rema. Jeg tenkte å se en film. Jeg husker ikke hva den heter. Jeg kan si det når jeg begynner å se. Skal kjøpe sånne snacks, tenkte jeg. Det tar 10 minutter å sykkel. Stod det på Google Maps. Jeg har aldri vært her. Tydeligvis er den jo åpnet til klokka 12. Tror jeg. 12 på natta, liksom. Jeg har aldri vært borte før. At en Rema er åpnet til klokka 12. Men sånn er det. Vi skal prøve å komme oss opp dit. Og jeg vet egentlig ikke helt hvor det er. Så det blir litt spennende å... Oi. Det blir spennende å komme seg opp dit. I tillegg så fikk jeg montert på lysene. Skjer det opp. Det er så vidt bakom her. Jeg får ikke å filme bakover, så det blir sånn, altså bak i meg, så det er litt vanskelig. Kan ikke heller vise det når jeg kommer frem. Den bakken her var faen ikke kort. Og den var ikke slakk heller, den var ganske bratt. Men, så, vi overlever nå. Jeg tror det begynner å bli ferdig her oppe. Da har vi kommet oss hjem. Jeg kjøpte meg creme fraiche. Cheddar chips. Jeg kjøpte meg en liten Twix ekstra, og så har jeg en børn i fryseren, fordi den var litt varm inn da. Akkurat nå så er jeg på å sette oppe. Jeg skal prøve å laste ned Apple TV Remote, fordi vi har Apple TV i stua, Mathias sin. Så jeg har tenkt å... Han har to Apple TV'er, så han har en på rommet sitt, så har han en i stua her også. Så kom opp to Apple TV'er når jeg skulle legge til en ny Apple TV. Så jeg vet ikke... Jeg skal prøve å legge til telefonen min på den, så kanskje blir jeg vet om det fungerer, om det er lettere enn den her. Jeg vet ikke, jeg skal tenke å prøve det bare. Også kanskje en film. Jeg husker ikke fremdeles kan hete Harden på Mac'en, så jeg kan egentlig bare finne noe, men ja, jeg kan finne den når jeg har den på skjermen. Sånn, da har jeg funnet filmen. Den heter... Neida, om dere får det opp. Fokus. Den heter The Intern. Det er en komedie, tror jeg. Nå får jeg nett på Mac'en. Wow.
Men det er en komedie, og det er Robert De Niro. Hvis dere ikke vet hvem det er, det er en kjent skuespiller. Han har vært i en del filmer. Men uansett, jeg fikk det Apple TV-greien på telefon. Det er kjekt, ja. Nå skal jeg kose meg egentlig med film, så jeg tror ikke det blir noe mer vlogging etter det. For dere som lurer, så var ikke jeg på butikken her, altså. Jeg bytta om, og så bytta jeg tilbake igjen. Hvis du har lyst til at jeg gjør flere daily vlogs, så legg en kommentar. Hvis du har lyst til at jeg skal gjøre en Pokemon Go-video, inkluder det i kommentaren din. Og hvis du har noen filmtips til meg, så legg det også i kommentarfeltet. Fordi, altså, jeg har en del filmer jeg skal se, men de har ikke kommet ut enda. Enten de kommer ut, eller så er de bare på kino enda. Så jeg får liksom ikke til å se dem. Og de bør helst enten være på Viaplay, Netflix eller HBO. Men uansett, hvis du har lyst til å gjøre det, og du har noen eksempler og sånn, så i kommentarfeltet så blir jeg superduper glad. Hvis du har likt videoen, så gjerne trykk like på videoen, abonner på kanalen min, og sjekk ut min vloggkanal. Der kommer kanskje flere sånne her videoer. Så snakker vi jo. Gjerne sjekk ned videoen som er etterpå, så ha det bra!